klare for første økt. Ja. Hvor er vi? Vi er på Gardermoen Nord. Ser ut som en strålende dag. Det er så deilig vær. Vi gleder oss masse. Øktas MVP. Jeg tror nok den går til Elias. Er det måten han dunket på ut på siste runden der? Elias. Nei, Elias løp bra på siste runden. Det var der jeg så han. Ja. Hva coachen har å si? Jeg stiller meg kritisk til sportslederes uttalelse. Neida, jeg synes det var mye bra. Men jeg synes Mathias løp veldig bra ute der. Jeg så han på første runden. Og til å være første gang i sånn sandinterreng i Gardermoen, så synes jeg det var ganske vilt å se på. Så jeg sier Mathias. Det er navnebror, det er derfor. Så avgjørelsen går. Er det penger? Det blir jo sjefen tar jo avgjørelsen, så han vinner. Ja, det er, ja, men det er delt. Elias og Mathias, økta MVP. Ok, da skal vi hjem og slappe av. Vi er ferdig med økta. Vi skal hjem og se på OL, og i kveld så er fellesstart med selveste Per Emion-løype. Så det gleder vi oss til. Det blir bra. Snakkes! Men skal vi dra på litt kultur da? Ja, man! I'm done living life with the lights out. Died with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free.
vi skal gjøre nå? Sporty dance race. Nattorientering. Ja, det var sånn. Og Maria og jeg, vi skal løpe sammen. Press me up. Og Steinar. Going up the hills. Ja, fuck man, I'm tired. Ja, hvordan var økta? Økta var veldig bra. Det var så lett. Du løp ikke da. Jeg gikk en del, og så traff jeg rett i alle. Christian har reist ned hit med en forkjølelse i kroppen. Fysha meg. Og må bruke litt tid på å komme seg i form igjen. Jeg har løpt skikkelig bra. Jeg er i superorienteringsform da. Ja, men det er jo kjempebra. Takk. Skikkelig bra. Hva med deg da, Mr. Sørensen? Jeg er veldig fornøyd. Hvor mange løyper løp du? Jeg løp alle tre. Så bommet jeg bare to små ganger. Så alt i alt veldig fornøyd. Nå skal jeg spise god gammeldags energibar. Ok, Steinar. Nå er vi inne i det aller helligste hos O-Travel. Dette er kartlagret. Nå stikker vi av med hele sulamitten. Er det ikke noe her da? Jeg skal finne det.